Ok, så da har jeg bearbeidet tre bilder i Photoshop som jeg har eksportert til og lagt i mappen min her ute, sånn at jeg ser de her i webstoren. Så da skal jeg lage den nettsiden for hvis du ser på forsiden min, så har jeg mdg.html, heter den siden da, som dette skal bli. Så jeg lagrer denne her som MDG. Jeg lagrer altså en kopi av indeksfilen min, for der har jeg dette oppsettet mitt da, med menyen og det hele, sånn at det ser sånn ut. Men her skal jeg ha et slideshow da. Så da kan jeg godt gjøre dette her. Skrive div id er lik slideshow. Sånn. Og dette er litt spesiell CSS da, som gjelder for akkurat denne nettsiden. Så da skriver jeg like gjerne litt inline eller litt CSS inne i dokumentet. Ikke sant? Jeg kunne skrevet noe en slide.css, slideshow.css, men nå gjør jeg det enkelt da. Og der skal det komme da noen bilder da. Så trikset her blir kanskje å skrive hvordan skal dette slideshow se ut da. Og det kan være greit kanskje å sette på en bredde og høyde. Det står jo akkurat hvor bredt og høyt det skal være, så skriver jeg bredde 320 piksler. Height skal da være typisk 2, eller typisk skal være 240 piksler står det. Og det er akkurat dimensjonen på bildet vårt. Altså, det som er litt artig er hvis jeg setter noe, jeg tenker kanskje jeg skal bruke background image. Hvis jeg velger da, skriver URL og så slide, nei, den ligger inne i bilder, slash slide01 png, og så skriver jeg bredde her. Da foreslår den akkurat 320 piksler, som er bredden på det bildet. Og høyden vil den også da foreslå 240 piksler. Fordi dette bildet er så, da tenker den at den skal dekke hele bakgrunnen. Sånn. Skal vi se hva som skjer da. Det åpner dette her. Da dukker det opp borti her, det ser ut, så det ikke akkurat der vi ønsker det, men det kan vi ordne veldig enkelt ved å sette egentlig bare en margin auto på den, så går den inn her i midten, ser vi da. Dette er jo padding som er satt i det main elementet, som gjør at det ser sånn ut nå. Så da har vi på en måte ordnet det da. Kunne kanskje satt på en ramme rundt, altså border 4 piksler solid. Vet ikke hva det skulle vært for det. Kanskje bare bruke den lysegrå da, sånn som vi har under der. Og en liten ramme rundt da, hvis det er ønskelig. Så jeg sjekker det så farlig. Så kommer hele poenget, hvordan skal vi løse dette her? Og det enkleste er kanskje å nå, sånn som jeg har lagt opp nå, det er mange måter å løse dette opp, men vi kan for eksempel bare endre bakgrunnsbildet etter 2 sekunder. Det er det det står, at man skal bytte bildet etter hvert sekund. Så skal du spille en loop samtidig, så spille en lyd med det, og det skal gå i loop da, begge deler. Så ja, 2 sekunder. Ok, så det betyr at vi må inn, nå må vi først inn og lage litt JavaScript-kode da. Og hvis jeg skriver det her under main, det første jeg tenkte skulle være å lage en referanse til HTML-elementet som heter slideshow. Så det gjør jeg sånn. Da bruker jeg variabelen, eller det er ikke noe variabel, konstanten slideshow. Det er en referanse da til det HTML-elementet. Og den skal ikke endre seg, den referansen, derfor kan den like gjerne være en konstant da. Og så lager jeg en ny konstant som er bilder. Og der kan jeg vel egentlig i grunnen skrive inn da navnet på de bildene. Slide
01.png, komma, slide 02, også png, komma, slide 03.png, jpg. Yes, og da har jeg tre bilder som jeg da skal må switche da. Det kan jeg, det jeg tenkte skulle være å skrive lett nummer for eksempel er lik, jeg skal kalle det neste bilde er lik 1. Det vil si at dette er det neste bildet som skal vises, fordi jeg har satt inn den her som bakgrunnsbildet først da. Så lage en funksjon, bytt bilde, sånn, som da sier at slideshow sin style sin background image er lik URL, og så skal vi ha en bilde, bilder og neste, og så plusser vi på en parentes sånn at det ser ut akkurat sånn, sånn som det gjør oppi her i CSS-koden der. Så nå vil den bytte bildet til det neste, som er bilde nummer 1. Så må vi bare sørge for å si neste pluss pluss da, til økerne. Så det blir den, så blir det den. Det vi må gjøre da, vi må sjekke if neste er lik antall bilder. Det er lengden av area. Den er 2, 0, 1, 2. Da skriver vi at neste skal bli 0 igjen. Da skal vi starte på det første. Så den der vil da switche bildet. Ja. Men så skal det skje hvert annet sekund, så da setter vi på en sånn set intervall, bytt bilde og 2000. Det betyr at den går 2000 millisekunder, altså 2 sekunder mellom hver gang den bytter bilde. Og for å gjøre det litt mer elegant, så kan vi sette på en på slideshow en transition 0,3 sekunder, som vil gjøre at den vil fade over i det andre bildet når vi bytter. Ja, skal vi se hva som skjer. Det gikk ikke akkurat som det skulle. Da må jeg sjekke om det har skjedd noe feil. Fant ikke slide 02. Finner ingenting. Nei, selvfølgelig. Vi må inn i den mappen som heter da bilder. Og så slash. Sånn. Da blir det nok bedre. Sånn, ja. Og den går i loop da, helt fint. Da er vi nesten i mål. Det eneste vi trenger nå er den lyden altså, som skulle pågå her. Og har jeg den da? Bilder, video, der lager jeg meg en mappe til. New directory, kaller den audio da. Eller lyder. Nei, det er jo bare en lyd her da. Det ser ut som, ser litt flott ut da. Så det er piano MP3, så jeg tar den og limer den inn. Sånn. Trenger ikke åpne den akkurat. Og så setter jeg den bare inn et eller annet sted. Skal ikke ha noen sånn avspiller på den heller, så da kan jeg bare sette den inn her. Audio source er lik. Da er vi inne på lyder slash piano, og sette den på loop og autoplay da. Ikke controls, for vi skal ikke ha en avspiller på den. Da vil den spille lyd i loop. Det eneste jeg tenkte kanskje vi skulle gjort var å gjøre det her. Image source er lik bilder, og så slash slide
02 og sette inn også den slide 03 JPEG. Sånn. Men gjøre et lite triks her. Sette på style er lik display none. Det gjør jeg egentlig bare for å laste inn de bildene, sånn at ikke det skjer akkurat i slideshowet når de skal komme inn for første gang. For nå er det når de ligger der, så går det 2 sekunder før det første skal vises frem, og da er det allerede lastet inn, da. Sånn at da blir det ikke noe sånn blinking, sånn som det kan bli hvis man laster inn bildet i første runden i slideshowet. Sånn, da burde dette her være helt perfekt. Kommer loopen, slideshowet går. Og folk blir vel såpass gærne her at de kjapper seg og trykker tilbake til Senterpartiet så fort som mulig. Når man ikke har en sånn knapp da, til å styre lyden. For det sto ikke noe om at det skulle være det. Ok, det var det.